Stavanger, the most beautiful city. Været i Stavanger i dag er temmelig ustabilt, med litt sol og litt regn om hverandre. Det til og med varsel om kraftig regn i ettermiddag. Får håpe at det ikke slår til. Men det skal bli bedre. I morgen skal det ikke regne, og på onsdag så ser det riktig bra ut. Nå skal ikke jeg ødelegge gleden med å si hvordan det blir på torsdag, men det blir i hvert fall to dager med oppholdsvær fra i morgen. Og det er jo ikke så verst i Vestlandets hovedstad. Som dere ser så er hetebølgen i Sør-Europa og i Spania, den er over nå. Jeg tror ikke det er så mange som klager for mye på det. Ha en riktig, riktig god mandag i Stavanger. Altså nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hetenskap! Og det er hetenskap! Hetenskap, folk! Nå begynner det stige her også! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå er det sånn de jobber under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Heden skal folk ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Fordi jeg mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme i Europa. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.